Skal på vintercampet. Det blir vårcamp, påskecamp. Alene igjen. Så kommer ravnen. Har med pinnen min fra forrige som er gåst av. Det er tung sekk, men det er fordi jeg har fylt opp vann. Det er ikke så mye vann oppe på den toppen jeg skal til. Det er veldig lite snø på der. Jeg tror det er 15 grader eller noe. Så sluttet vinden. Det er varmt. Det er ca. 3 ganger 3 meter, det er ikke langt nok. Så ha med en ekstra sånn, det var greit, fordi vinden skal komme sånn. Det skal bli regn i morgen tidlig, så kommer vinden sånn igjen. Så ha med ekstra tarp, presenning, det er lurt. Det er varmt. Akkurat nå så sitter jeg og slapper av. Har med meg et par øl selvfølgelig. Det blir ikke mørkt for om en 3 timer, så jeg tar masse ved. Stort sett bare furu. Oi. Se på utsikten, så er det rett østover. Det er godt med snø ned i dalen der. Faktisk så mye som en halvmeter omtrent. Så, men jeg fulgte en åsrygg bortover hit. Og unngikk å gå ned i noe dalgrop, så da kom jeg hit ganske tørrskodd. Så er min løsning. En liten snøflek bak her, så funker bra som kjøleskap. Eneste gang jeg ikke har med øl, det er egentlig når jeg er ved sønnen min, Eiling. Jeg har vært med det, men jeg koser meg fint med øl, jeg er alene. Null problem. Null mennesker. 1000 i utsikt.
Motorsag. Så når jeg våkner nå. Ja. Så som en stein. Sover godt i hammock, altså. Det er helt klart. Det som jeg har blitt vant med motorsag, det er at jeg tror at det er så nærme. At jeg nesten må flytte på meg og alt mulig. Men det er jo bare det at motorsag høres så veldig godt. Jeg tror neste tur ut det blir kanotur. Det var jo voldsomt vedforbruk i går. Se der, det er ingenting igjen omtrent. Neida, å ligge i hengekøye, det er utrolig deilig, altså. Jeg har ikke noe mot å sove på bakken, ikke noe mot å sove i telt, men jeg tror faktisk man sover best i hengekøye. For da får den beste søvnen, egentlig. Jeg er litt sånn snur litt rundt meg og sånn hele tida, og nå finner jeg liksom litt greia. Man skal ligge litt på skrått i disse Tick to the Moon hengekøyene, eller sikkert generelt sett også. Så da får man vridd på seg godt, så da, ja, da jeg sover som en stein også, må jeg si. Anbefaler egentlig alt, ja. Av hengekøye og ligge på bakken, telt. Men hvis du har best søvn, så er faktisk hengekøye det aller beste. Men det er jo litt charm da, å ligge på bakken. Og selvfølgelig telt er jo også sånn. Men telt er jo litt mer som vingeslag på en måte. Få bevege deg litt mer. Ja. I telt kan du ligge og lese bøker og se på film. Det er litt vanskeligere med det i hengekøye. Ok. Nok prat. Ja da. En brutal sekk det her. Ser den. Men det ble kjøpt på loppemarked. Det er 120 liter, så det er... Jeg tror det er 90, helt usikker. Og masse fine lommer. Veldig, veldig nyttig for meg. Klart at soveposen, den tar mye plass. Så har jeg litt sånn kamerating og sånn. Så, ja. Men, skal frua hente meg. Takk for denne gangen. Jeg tror jeg kommer tilbake hit til høsten. Takk for denne gangen.